Velkommen til TreCM-podden, Stian Stinaldo. Episode 105, og i dag har jeg valgt å kalle episoden Livskraft. Og hvem er så heldig å få lov å snakke med i dag? Jo, jeg heter Hans-Petter Thue. Og jeg heter Kari Thue. Og vi bor på Haramsøy utenfor Ålesund. Ja, og når jeg snakker om livskraft og litt av det som skjer på Haramsøy, hva tenker du livskraft er for det? Altså, ja, livskraft. For å stå i det som egentlig skjer på Haramsøy her, så trenger du jo veldig mye livskraft, for det er mange som sliter veldig tungt psykisk der ute nå. Og det er det her å finne den riktige livskraften, da. Det er jo viktig. Ikke for å avbryte sånn, men jeg tenker kanskje for å starte, Hans Petter, noen har kanskje fått med seg det i forskjellige aksjoner, enten det er motvind eller mot vindmølle, eller altså sånn. Men hvem er Hans Petter Thue? Ja, egentlig så er jeg en snekker, bygningsmann, og ble kastet egentlig inn i den her såkalt vindkraftkampen i fjor, da. Da jeg ble sittende 14 dager i bilen, og Kari sultestreiket i Oslo etterpå. Etterpå så har vi vært i den kampen, men før det så har vi reist veldig mye i verden. Som misjonærer. Så vi har jo vår måte å få vår livskraft, og andre får livskraft fra andre ting. Men for oss så er det veldig viktig det her, for oss å egentlig være en støtte og en oppmuntring på mange av dem som sliter. Det har vært veldig viktig i kampen her, å oppmuntre andre til å stå. Ja, i hvert fall når vi ser at det samfunnet som vi hadde her ute, det er jo totalt ødelagt. Vi kan ikke ha et selskap der det er åpent for alle, da, på bygdehuset lenger. Fordi at det er dem som er for og dem som er imot. Så hvis vi tar et selskap da sammen, så blir det slåsskamp. Så samfunnet her ute har jo blitt totalt ødelagt. Og egentlig det samme. Vi har reist rundt og besøkt mange andre steder, og det er de samme problemene overalt. Siste aksjon var nede på Buheia, da vi kom på VGTV også. Og der også var folk så nedkjørt, familier ødelagt, nære vennerrelasjoner er ødelagt. Så når pengene kom inn, så forsvant vennskap. Så det er noe der med den materialistiske verden vår, den skaper mye ondt. Jeg har et spørsmål som kanskje er vanskelig å svare på, men jeg prøver etter beste evne å tenke at det kan være relaterbart. Er FNs bærekraftsmål gjennomførbare med tanke på bærekraft og naturen og menneskene? Overhovedet ikke. Ikke sånn som de i hvert fall gjør det nå, så er det ikke. Det er mye, jeg, altså mange er veldig imot FNs bærekraftsmål, men jeg er også veldig for at det er ingen som skal sulte, alle skal ha rikt vann og jobb. Og det er veldig mange fine mål der, men sånn som de gjør det nå, så ødelegger de vel mer enn de kan eier å skape noe. Og så, altså det er det som ordtaket som passer veldig fint inn i denne, det her sånn, det er den enes død, den andres brød. Det er liksom sånn det fungerer. Ja, jeg synes jo det er sabla trist, for jeg tenker jo uten at jeg sitter med all forskning eller dokumentasjon på det, så mener jo jeg med litt lettere søk at opppussing av resterende vannkraft vi har i Norge er riktig vei å gå. Jeg synes det da, for der er jo inngrepet allerede tatt. Og hvis du skifter ut turbinene der sånn, til moderne turbiner, så får du ut mye, mye mer kraft enn
alle påtenkte vindturbiner i Norge kan skaffe. Og det samme, jeg er liksom litt nytenking, og jeg leser alt mulig. Og i dag er det, det er i hvert fall ett sånn kystlasteskip som har montert to svære sånne tårn som går på vindkraft langs kysten i Norge i dag. Så vindkraft er veldig bra som tar seile med nå, det er jo. Så vi kan ikke bare si nei til vindkraft, og bølgekraft er jo to firmaer nå som har begynt å legge bølgekraft i bryggeanlegg, hvor da kan komme og lade båten, eller, og kystbåter, lakseoppdrettbåter, som kan komme og lade batteriene og kjøre videre. Så det er mange løsninger her, så vi må være vel liksom, jeg gløder veldig å finne alternativer da. Og jeg tror jo absolutt at med tanke på bedre løsninger og fremtid, så har jeg jo hørt om flo og fjære og hente ut energi ut av det med å bare lave heve-senke-teknologi. Så det er mange, tenker jeg da, bedre løsninger. Men det er litt fra det ene og fiskebåd som du snakket om, Hans-Petter, jeg lurte på, du sa i den YouTube-filmen som ligger hvor du har en tur på Haramsfjellet, som jeg for øvrig synes er både godt dokumentert og samtidig, i alle fall tenker jeg da, som et menneske blir følelsesladet fordi at jeg bryr meg om naturen og om menneskene og om mitt land. Men jeg lurer på når du da sa at en fiskebåd trafikktråler for alle de vindmøllene som produserer strømmen der. Hva snakker vi da? Snakker vi det helt tatt megawatt, eller snakker vi kilowatt, eller hva går det? Altså, de sier jo så veldig når de søker en konsesjon at det skal være så veldig mye produksjon av strøm da. Men realiteten er jo at egentlig så er det bare 25% av beregnet kapasitet. Enten så blåser det for mye, eller så blåser det for lite. Og det neste er at en vindturbin synker med 5% effekt hvert år på grunn av slitasje. Både på propellblad og lager. Så i løpet av 10 år da, så er det halv effekt. Etter 20 år så er det null effekt. Så i gjennomsnitt for meg som har hatt litt matematikk, så er det egentlig halv effekt i gjennomsnitt på 20 år, og så er det 25% av dem egentlig bare går. Og da blir det jo egentlig, og så har de sprengt bort hele øya vår, og de sprenger bort ja, rundt hele kysten vår. Det er helt galskap. Og så, hvis ikke de hadde fått så mye penger ut fra staten, så hadde aldri vindturbinene kommet, og de får grønne sertifikat og sånt nå, det hadde ikke vært lønnsomt i hele tatt. Så det tror jeg de egentlig er redd for, at de pengestrømmene mest skal bli stoppet, fordi at da må de stoppe og finne på noe annet. Så vi føler at det her er litt sånn koloniherrer som tar for seg og gir glassperler og sånn i utbytte, eller til dem som bor her da. En ting som kanskje ikke veldig mange er kjent med selv, så vet jeg ikke veldig mye om det, men Hans-Petter vet mer om den med. Bisphenol A, hva er det for et stoff, og hvorfor finnes det i vindmøller, holdt jeg på å si? Jo, altså, nå har jeg følt med en del forskjellige forskningsrapporter og lest slitasjeberegninger, både fra som driver og produserer både plastbåter og annet, og effekt ut av hva de har sett fra andre anlegg da. Så oppe på Haramsøya, her oppe hos oss, så i løpet av 25 år så vil 42 tonn med epoksy, glassfiber, slitasje fra vingene, ramle ned på gresset og ned i vårt grunnvann. I de så er det epoksy, så er det jo herde, det er bisphenol A, og det går på testosteron. Og de har jo funnet både oter og som har begynt å få misdannelser, krokodiller med mikropenis. Det går på damer som får bart og hårvekst, der hvor de helst ikke skal ha hårvekst.
Så, men som jeg sa på, vi hadde, jeg liker å ta det litt, litt mer humoristisk, som jeg sier. Jeg har nå vært på Wish og kjøpt meg pakke med Viagra, så for meg så er det ikke så farlig, og så har jeg fått de barna jeg skal ha. Men for ungdommen så er det jo et stort, alvorlig problem. Det er det. Jeg tenker, hvordan gjør vi ting bedre fremover? Det gjør vi jo med å være bevisst, sånn som dere gjør, og delta i ting. Men kan man liksom gjøre noe mer? Jeg tenker, hvordan kan man kanskje til og med prøve å få satt til ansvar de som skulle ha gjort jobben sin? For når de nå har bare gått til sommerferie, alle mann, har de ikke det? Jo, og problemet er jo, altså, øya vår er jo ødelagt, eller prosjektert og solgt og tjent penger, det er for å se fyr, som eies av Viken fylkeskommune, og glittre, det er Drammen kommune, Østfold Energi, som også er, så det er jo fylke og kommuner som egentlig har lagt et gjøkeegg her og melke profitt ut fra øya. Det er ikke noe storkapital, det er fylke og kommuner som, men jeg sier til folk i Oslo at det er din barnehave, den blir betalt av blodpenger fra øya vår. Og folk blir jo sjokkert når de hører det her om vannet, for eksempel, drikkevannet vårt. Er vi liksom med, tjener vi penger på å ødelegge drikkevannet deres? Og jeg tror det har blitt mye bedre, for i fjor, så når vi begynte å være med og kjempe sammen med andre, da var det vel 28% som var mot vindkraft og vindturbiner. Da. Og i dag så er det vel 78% av norsk befolkninga som er imot. Og det er jo litt brysomt noen ganger, altså når Kari og jeg, vi går ut sammen, nesten hvor vi kommer ut i Norge, så er en av hei, og flott dere står på. Men så som vi sier, det er ikke bare vindkraft, det er eiendomsrett, det er menneskerettigheter, samers rettigheter, hvorledes, det er så mye som blir, som vi kan si, sånn, offret på vindkraftens alter, så er det enormt mye som blir offret. Men der sier du noe, Hans Petter, som jeg har skrift ned, og som jeg lurer på om du har forsket på videre for å finne ut om. 230 millioner sa du at tomta deres var pansatt for. Hvordan er dette mulig, og hvorfor har ikke dere fått de pengene? Nei, altså, det er jo helt vanlig. Altså, det koster 440 millioner det anlegget den bygger her. Og med dagens strømpris så vil det være ca. 72 millioner inntekt, så det er vel, ja, når du tar 440 minus 72, så er det cirka, hvis vi tar det nå og øker strømprisen, så det er i hvert fall 280-300 millioner tap over 25 år ved å bygge på Haramsøya. Men derfor vil de ha strømprisen, derfor må du og alle andre betale kroner kilowatten fremover for at vindkraft på land og til havs skal være lønnsomt. Og så, men at derfor så er jo det her med pantsetting, det er også en stor klu, for når de får pant i rettighet, for de har jo en rett til å kjøre vei, de har en rett til å ha en festeavtale på andre naboene her, og den kan du pantsette sånn som du pantsetter hytta di hvis du har en festetomt. Og da har de pant i fast eiendom i Norge, hvor de kan gå ut på det europeiske obligasjonsmarkedet og låne penger til veldig, veldig lav rente, som de låner inn til seg selv igjen ved å bygge nye anlegg, hvor de tar høy rente av seg selv, og de kan ta pengene ut av Norge helt skattefritt. For da låner de jo pengene selv gjennom et eller annet champagne-selskap på en eller annen kanaløy. Så det er, du skjønner at det er ikke strømproduksjon det er snakk om, det er kun snakk om å stikke og tappe samfunnet vårt for kapital. Og det er jo en vindkraftmafia som egentlig må nesten kalle det. Så når det nærmer seg at konsesjonen går ut da,
Så nærmere seg slutten, da blir de selskapene som eier de turbinene for øyeblikket, de blir slått konkurs. Så da slipper de også å fjerne dem. Og det grunneiere da ikke vet, det er at de må koste kostnadene for å få ned turbinene. Altså på tomta hos oss så har de jo tatt cirka, det er vel en 80-90 meter lengde på veien, og så er det vel, og så har de laget veien så brei, så det er vel 20 meter, som de nå har pantsatt av. Men det er jo hele totalverdien på hele anlegget, det er pantsatt liksom på alle eiendommene. Og for det som er pantsatt for 290 millioner, da, det har vi fått 3080 kroner da, som tort og svie for bruk av vår eiendom i 30 år, liksom. Så det er jo koloniherrer og glassperler, og det tar seg, det går igjen overalt. Den ene stød, den andres brød. Det er liksom det går på. Men altså, jeg lurer på en ting, og tenker jo på at jeg har alltid pleid å si at det er viktig å se det positive i det negative, uansett vanskelig det måtte være, og det tenker jo man må gjøre i alle situasjoner, men jeg tenker jo spesielt på de som er berørt på Haramsøya og andre steder i Norge som får bygd ting de ikke vil ha hos seg. Med tanke på stemming og at vi skal stemme etter sommeren, hvor står dere med tanke på nei til EU og alle disse gangene det har vært lands nei til EU? Og det er jo snakk om det igjen og igjen, og jeg føler vi er en stor påvirkning i EØS og resten av systemet. Ja, altså det er jo per i dag så er det jo EU og gjennom EØS-avtalen som styrer mye på grunn av våre politikere på død og liv skal vi gå til sengs med de europeiske fellesskapet. Vi får bruke litt sånn litt ordentlig ord på det. Og for ikke være for hard. Men jeg er jo vokst opp i en veldig sånn gründerfamilie som vi drev med laftehusfabrikk og solgte over hele verden. Og på 70-tallet og før EU og EØS så solgte jo far og jeg begynte som 18-åring å reise ut og selge i Europa med hytter. Og vi solgte jo, det var jo aldri noe problem å eksportere til Tyskland. Og det er vel som jeg leste i dag, var vel at det er jo 198 nasjoner rundt i verden som handler med EU uten EØS-avtale og har mye bedre avtaler enn oss. Og før så hadde jo vi handelsavtale, jeg husker vi leverte hytter i Tyskland, gjennom en forhandler, og den var eid av ThyssenKrupp, som lavde ubåter, som Norge hadde kjøpt ubåter. Og da hadde Norge gjort avtale at nå kjøper vi ubåt, og nå må dere kjøpe så mye varer av oss. Og sånne avtaler har vi ikke lenger. Så jeg vil si, det har blitt mye verre. Og så det med EUS, det var jo Gro og Støre som fikk i gang da, og skrev under uten å ha Norge i ryggen på det, for at de gjorde det imot Norges befolkningsvilje. Så egentlig så gjorde de noe som ikke var lovlig. Et spørsmål som jeg ikke helt vet om hvordan jeg skulle formulere, er hvordan er forholdet til i gåsøgne statskirker, for det er vel ikke noe som heter statskirker lenger. Nei, jo, den har vi. Nei, det heter bare Norske Kirke nå, Lutherske Kirke. Vi har jo, her ute på øya, så er det jo stort sett bare Lutherske Kirke og bedehuset og sånn. Og vi treffes jo alle der på tvers av alle kirkesamfunn og tankegang, selv om ikke sånn som mange som spør oss om vi er pinsevenner, eller så er vi er ikke pinsevenner eller påskevenner, vi er Jesusvenner. Og jeg tror at det hvis vi respekterer hverandre, så kan vi jo og prøve å forstå hverandre litt. Så går det veldig fint å kunne gå sammen. Det er også blitt mye rare vegger som er skapt, som ikke jeg har så mye til overs for i hvert fall.
Nei, for med tanke på rare vegger, så vet jeg ikke nødvendigvis om det var poengtert til noe. Jeg vil jo helst prøve å forholde meg til budskap uten nødvendigvis å gå konkret på et enkeltnavn. Men grunnen til å tenke enkeltnavn i dette tilfellet er fordi at det handler om Bibelen. Men hva... Jeg klarer liksom ikke å se for meg om det er både positivt og negativt det Levi Jensen reiser rundt med i Norge og gjør. Hvem da sa da at reiser du? Levi Jensen, ja. Nei, altså, Levi har sin stil. Han får stå for det han gjør, sånn sett. Jeg hadde ikke gjort det på den måten. Vi har reist mye rundt, men vi gjør ikke på den måten. Vi reiser som misjonærer rundt hele verden. Og ja, vi har en litt annen stil. Vi går heller på puben og snakker med folk enn å stå på et gatehjørne og skrike. Men med tanke på at dere har en annen stil, og det som var oppe i, var det i Buheia du sa? Nei, det var en aksjon. Ja. Og sånne aksjoner, de får jo heldigvis litt oppmerksomhet, men kanskje etter min mening alt for lite oppmerksomhet. Sånn, jeg vet ikke, den gruppa, eller nå er det vel kanskje en organisasjon, Motvind. Kari, jeg er ikke med i Motvind. Nei. Ikke det. Vi ser litt bredere, vi har litt større, så vi har forening som egentlig heter Ja til livskvalitet, fordi vi ser mye mer i helhet, vi legger merke til dem som gråter seg i seng hver kveld, vi ser også dem som har problemer med NAV, dem som har problemer med barnevern, ja, dem som kanskje blir tvangsinnlagt på grunn av en annen psykisk helse, og det er mye som vi har hjertet som vi egentlig gløder for å hjelpe da. Og så er jo det da så hvis du har en idé du vil gjøre, så kan du ikke vente på at den skal opp i en komité om 14 dager. Da har jo situasjonen gått forbi. Så da har vi valgt å stå utenfor. Men som jeg sier, altså, det hender at vi står med både Motvind, og vi kan stå sammen med andre, og vi i aksjoner sånn sett, men akkurat når det gjelder, det er mange som synes vi er veldig kontroversielle i vår måte å gjøre ting på, da, men det er Kari og Petter, pluss noen andre, og vi gjør det på vår måte. Og det, med et smil og en snert og litt spark på leggen. Jeg likte veldig godt Hans Petter og han andre når de danser rundt der oppe på fjellet. Ja, og jeg bare så når vi har jo overlevert en formell klage på til stortingspresidenten her for en måned, nei, to måneder snart, nei, for snart nå, og leste opp foran Stortinget og overleverte den. Og han var jo nok så beklemt da, når vi leste opp og sa at den brøyte både grunnloven og menneskerettigheter. Og for det er jo viktig akkurat det der, at grunnloven og menneskerettigheter og ja, naturmangfoldsloven, at Stortinget og regjering bryter lover og regler i demokratiets navn, som egentlig demokrati er imot. Absolutt. Og det jeg synes egentlig er veldig da, i den valgkampen som de har begynt på nå da. Erna sitter jo ved roret og får alle de turbinene til å bare fly igjennom. Hun skal plutselig nå begynne å høre på folk. Det er kanskje litt sent. Ja, jeg tror nok hun forlater kontoret. Det er mange som lurer på, det er et bilde som er nominert her oppe på Sunnmørs, var en av Sunnmørsposten som tok bildet når jeg satt opp i veien, hvor jeg egentlig snakker til politiet, og så bruker jeg egentlig pekefingeren. Og det er der jeg ser meg i speilet på bilen. Og så skrev jeg det. Men det er ingen som spør egentlig hva jeg sa til politimannen. Og det jeg sa til politiet den dagen, slik som dere fjerner meg, kommer Herren til å fjerne alle den ansvarlige på toppen, feie dem bort. Jeg tror det kommer til å skje ved valget. Så
Og da håper vi det at vi får nye inn som vil høre på folk. Ja, som er der for og folk. Og vil rydde opp i det som har vært. Fordi at det på Vestlandet, når vi kjørte rundt, så var det faktisk folk som hadde tatt selvmord på grunn av turbiner. Ja. Og sånn burde det ikke være. Og det er helt forferdelig, egentlig. Så, jeg må bare ha meg unnskyld på en rask toalettpause, og så skal jeg hente en bok. Ja, men det er jo fint. Er det greit? Ja, ja, helt greit. Ja. Jeg fikk skikkelig kleggestik i dag, da. Han sugde masse blod. Jeg har brukt en greie jeg kjøpte i det. Det er nesten så ser ut som sånn der brentbrent, egentlig. Det er noe a la tigerbalsam jeg har kjøpt på Filippinene. Det er veldig bra. Nei, men det som vi kjøpte i India nå er veldig bra. Møre på slutter å klu og sånn. Det er egentlig herlig kar. Han har jo virkelig refleksjoner på masse ting. Da er jeg tilbake. Vi ser. Jeg tenker det er mange ting som er interessant med den mannen her som dere sikkert garantert har hørt om, Frank Aarebrot. Ja. Det som er veldig spennende med denne her 200 år på 200 sider og Norges historie etter 1814 og det dere nevner om grunnlov og så videre, som jeg også synes er veldig interessant, det er at fortsatt den dag i dag i 2021 så vil jeg lese siste side. Det står om barnets rettigheter. Så står vi her etter 200 år. Vi har sett tilbake på noe det vi har skjedd, og vi undres over hva fremtiden vil bringe. Hvis at det er slik at fedrene på Eidsvoll forfattet et dokument som ble viktig for vårt demokrati, folkevalgte som har kommet etter dem sentralt og lokalt, har selvsagt også bidrag til å reise dette byggverket et demokrati er. Mektige organisasjoner har arbeidet for å sikre våre rettigheter. Likevel er det påfallende hvor mange av de store stegene mot et bedre demokrati som har vært tatt av kvinner og menn langt fra maktens korridorer. Det går en linje fra haugianere og tranatitter til kvinnesaksforkjempere og homoaktivister. Det er vel slik at de rettighetsløse blir rettighetsforkjempere. Den vet best hvor skoen trykker som har den på. Men de som stilte seg i spissen for det folkelige engasjementet hadde ofte kunne levd et trygt og behagelig privilegiert liv. Likevel valgte de kampen for demokratiet. I jubileumsåret 2014 står kampen om barns rettigheter. Sentrale myndigheter skal veie innvandringsregulerende hensyn mot hensynet til barns rettigheter. Det gjør de nok med den samme flid og kjølighet som de gamle embetsmenn. Barnet, som ikke kjenner noe annet land enn Norge, står der naken og rettsløs. Da gleder det en gammel demokrat at naboer, bygder og lokalsamfunn engasjerer seg atter en gang for at andres rettigheter de følger. Dikteren Arnulf Øverlands oppfordring, du skal ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv. Demokratiet er ikke bare et dokument, det må også leve, og folkelig, spontant og engasjement er dets åndedrag. Jeg er i det store og hele optimist på grunnlovens vegne. Så lenge folk er villige til å kjempe for dem som står svagt, tror jeg forfatteren Nordahl Griegs ord om historie også vil gjelde i fremtiden. Langsomt ble landet vårt eget med grøde av liv og jord, og slite skapte en ømhet og svakhet av liv som gror.
enige og tro til Dovre faller. Det er, jeg synes det er mektig, og jeg synes det er sterkt. Jeg har sagt før jeg sier en tidligere at vi lever på sett og vis i den mest interessante, krevende tida i menneskehistorien. Og vi skal alltid kjempe og aldri gi oss. Jeg synes det er... Ja, jeg vet ikke helt riktig helt hvordan jeg skal kunne få sagt det på en annen måte, annet enn at det, hvis alle folk bare forholdt seg til kardemommeloven og tatt vare på sine egne rundt, og ikke bare tenkt penger og makt, så hadde det jo vært så mye hyggeligere. Ja, altså, vi har jo, utifra Bibelen, så har vi, du skal elske din nabo som deg selv. Og der, det er litt mer enn kardemommeloven. For det første må du elske deg selv. Altså, være fornøyd med speilbildet ditt på morgenen. Det er jo ikke lett mange ganger da, særlig når du drar på året. Men det er det der å ha det godt med seg selv, for da kan du greie å være god mot andre. Og det der å bry seg om andre, jeg synes jo det er helt grusomt når jeg leser at mennesker har ligget et år, kanskje en leilighet, eller en måned, eller to, uten om noen bryr seg. Eller som det også her med barns rettighet. Det her med barns rettighet til både mor, far, besteforeldre. Det er mange som ikke får oppleve en far. Du ser jo stadigvæk Tore på spor eller andre folk som er på leten etter hvem som er mor og far og brutte familiebånd. Og det er ikke sånn et samfunn skal være. Eller der barn blir tvangsadoptert bort. Det også skjer i Norge. Ja. Dessverre så har vi en del bekjente, eller saker som vi kjenner til, som at det er helt horribelt hva som har skjedd. Og ja, du kan få grisninger, men jeg vet ikke, det må ryddes opp i landet vårt, det må det. Og så jeg tror det, hvis ikke folk står opp for demokratiet, så vil demokratiet sakte men sikkert forsvinne. Og så vil det bli lokket igjen før folk får sukk for seg. Altså, vi var jo en diskusjon her med noen som har vært veldig imot den måten Kari og jeg jobbet på da, med aksjoner og politi og kanskje mye stokk da. Men, og da har jo til stede ganger sett veldig voldsomt ut, 30 politifolk mot 3 stykker som har stått ut på Haramsøya og sånn. Det har jo vært helt vilt, men, og så sier jeg, men husk det her, og det her er jo til og med politikere som mener at vi har vært litt for bastante, men du sier, har dere glemt historien deres? Hvem er det som egentlig fikk at det samene fikk sametinget, samerettigheter? Jo, det var alt aksjon. Før det så var det arbeidsbevegelsen, det var kvinnesakkvinnene, det var jo som mange kvinner skulle få stemmerett, barn skulle ha rett til skolegang, alle mulige sosiale goder, og som du nevnte også haugianerne, det var 25% av dem på Eidsvoll var jo haugianere, som fikk inn mye her med det sosiale, og at de skulle ta svaret på, som er noe av vår hovedlinje, det er å hjelpe de foreldrenes rettigheter, for hvis mor og far er borte, så plutselig så er du en brikke i et system som ingen forsvarer lenger, og det gjør hvertfall Kari og meg, det gjør det veldig vondt å se sånne situasjoner. Men altså, hvis du skal se på forandringen som har skjedd rundt omkring da, apartheid, det ble feid vekk på grunn av at folk reiste seg. Og du ser opp igjennom mange, Berlin, eller den tyske, den forsvant på grunn av folk reiste seg. Hvis du ikke reiser seg, forsvinner ingenting. Og kan du si at du behøver ikke reise deg og være voldelig. Altså, det er alminnelig høflighet. Jeg kan hilse på og snakke med dem som er for vindturbinere. Det er ikke noe problem.
For det at man har jo lært seg å oppføre seg når man er ute. Men man står opp for rettighetene sine. Sånn som jeg, det jeg har vært med på, det er for nødverge. Det er vannet vårt blir forgiftet, rett og slett. Og det er jo noe der at hvis vi ser historisk, da, så har vi, hvis vi går litt lenger enn på utsiden av Norge, vi hadde jo Gandhi i India, som hadde en fredfull revolusjon, uten at vi hadde glasnost i Russland, som også hadde en frihet uten noe veldig bråk. Ja, Berlinmuren også. Ja, Berlinmuren, det her var jo også, det gikk veldig stille og rolig for seg, men det er folket som reiste seg og sa nok er nok. Det var en del som var veldig, vi var jo foran justisdepartementet og hadde spilt litt sånn den miserable og hadde med oss fra den franske revolusjonen. Og sa at, og så ble det liksom sagt at det er på tide å bære en del av dem som sitter på taburettene ut. Og det er en mulighet å gjøre noe i valget. Nå kan vi bære dem ut med stemmesedlen vår. Så, men det er det. Jeg har store problemer med å finne et politisk parti i dag å stemme på snart. Som virkelig er et reddig parti på de fleste. Da. Noe kameler må du svelge, men du kan ikke være enig i alt. For da, jeg sier, da må du sette inn keiser Hans Petter. For da. Så, men selv jeg hadde gjort mye dumt. Så det er noe der å bruke stemmesedlen riktig. Jeg tenker, jeg har ikke spurt eller snakket noe særlig om det, men har covid-19 og korona preget situasjonen med tanke på alt egentlig? Ja, for oss så har det påvirket veldig, for vi pleier å reise ut i verden i hvert fall 3-4 ganger i året. Vi skulle vært i Brasil i sommer, vi skulle vært i Brasil i forrige år, vi skulle vært i Afrika, vi skulle vært i India og i Filippinene. Sønnen vår gifta seg i Pakistan 1,5 år siden. Han kom hjem nå for det første på grunn av flyet ble kansellert hele tiden. Kona er igjen i Pakistan. Hvorfor ikke komme inn i Norge? Henne kom jo ikke til Norge. Så det er jo mye, vi er ikke redd for korona. Korona er en grusom sykdom. Og den er reell? Den er reell. Vi har venner som har vært skikkelig dårlige og sier at det der vil de ikke gjennom en gang til. De holder på å stryke med. Så vi skal ikke slusle det bort. Og det var jo en av det her når de kom og begynte med turbindelene kom inn, så rant det utenlandske trailere inn på øya her. Det kom sjøfolk inn, og så sa de ja, de hadde vært i karantene. Ja, hvordan kan en dansk sjø... Man var i Danmark og lastet turbindeler og brukte 4 dager hit. Hvordan har de greid å være 10 dager i karantene? Og da ringte jeg til ordføreren, og da var det akkurat utbrudd i Ålesund. Og så ringte jeg inn, og så jeg ville snakke med ordføreren. Jeg satt i noen krisemøte. Ja, så jeg skulle ringe tilbake. Og så ringte jo han, jeg kaller han for viseordfører, jeg da. Det er sånn... Det er visedirektør Pulver, gamle og Haramsø-ordfører. Så ringte han og sa han, ja, de satt i møter. Jeg sa, ja, det er fint, da kan dere komme på Haramsøy, og så kan dere stenge av all den transporten som kommer inn, trailere som kommer inn uten vært innemerket og tatt en test en gang. Og så, ja, jeg skjønner deres bekymring. Jeg sa, jeg er ikke bekymret, jeg er lettere forbannet, og det er deres problem. Og hvis ikke dere kommer og gjør noe nå, hvis Kari eller noen andre blir alvorlig syke her, så skal jeg sørge for at vi skal saksøke dere privat, og gjøre dere privat erstattelig for hva som egentlig skjer utenfor befolkningen. Og det er noe som blir brukt for lite, det her med en privatrettslig straffesak mot dem som sitter på toppen, for de har et personlig ansvar, om det er ordfører, eller om det er statsminister, eller hva som helst. Så kan du gå til privatrettslig søksmål og la dem pant i huset deres og selge hus på tvangssalg, hvis de ikke greier å gjøre opp. Apropos det var en rettssak på Haramsøya nylig, var det ikke det? Jo.
Kari og jeg, vi familien, vi gikk jo til en rettssak om veien over oss, og da sa jo retten bare det at de tok ikke stilling til veirettsspørsmål i hele tatt, for utbyggers økonomiske bakdeler og ulempe var så mye større enn at den brukte vår eiendom å kjøre over. Nei til vindkraft på Haramsøya gikk jo til rettssak mot staten. Å gå til rettssak mot staten, det er jo garantert å tape, og i hvert fall når Erna Solberg rett før dommen falt var i Ålesund og sa at her er alt i orden. Så du føler jo liksom at når Erna statsministeren kommer til byen og liksom prøver å instruere, det er mine ord da, å instruere dommer i tingretten her om at alt er i orden, så er det jo vanskelig for en dommer å liksom prøve å si noe imot vår statsministeren vår også da. Så... Men de fikk jo en dom på at de ville ikke blande seg inn i politikk. Nei, og der sa også dommeren, de ville ikke blande seg inn i politikk. Det måtte være politiske avgjørelser, og rettsvesenet kunne ikke gjøre noe. Men da er jo den tredje statsmakt som skal være der for å passe på at politikerne egentlig følger lov og rett, den har spilt fallitt. Den fikk det. Og den femte statsmakt, som er aviser og TV, dem er også avhengig av pressestøtte og er bundet. Så, men jeg vil si, vi har fått veldig bra innslag både i NRK og TV 2 og en del, men stort sett så blir de jo vindkraftsaker, det blir tiagjern. Så vi gjorde et lite stent her om dagen da statsråd Lehmkuhl kom, og Magnus og jeg var borte og hengte bandet på skutesiden. Men ja, selv om det kanskje ikke det gjør noe, så det gir i hvert fall en inspirasjon til de andre som er med i motstandskampen, at de fortsetter å kjempe. Det er viktig, at vi holder hverandre oppe. Det er som tro og enhet til Dovre faller. Det er noe der at folket må stå i sammen, og Dovre skal ikke falle. Det er jo Dovre, det er folket. Det er ikke noe fjellheim. Nei, og så tenker jeg, vil gjerne skyde inn et sitat fra, som jeg pleier å si, gode gamle Erik By. Og det jeg skal til å si nå er sånn cirka sitert Erik By, og denne går til alle politikere. Dere politikere må glemme at dere er våre tjenere, ikke herre. Når en gang går rundt og tror en rundt med sånne hatter og tror at den er blitt herre, skjønner du. Da tar de feil. Da er det på tide å henge hatten på hylla. Ja, da er det på tide å bli byttet ut. Det er noe med det, og jeg tenker før jeg sier tusen hjertelig takk for en kjempe god og innholdsrik samtale, så lurer jeg på hva er deres beste fysiske, psykiske og sosiale tips for å holde seg godt og opp og frem? Jeg vil jo si det at se muligheten også når du ser nederlag. For det er også en mulighet å snu nederlaget til en seier. Det er noe av det viktigste. Ja, når du har Jesus, vet du, så stiller du egentlig litt annerledes. For det at når Jesus sier nei, det her vil jeg ikke ha, så må vi stå på helt til nei kommer fram. Selv om alle andre sier ja, så vil nei komme til slutt. Så det er liksom, du kan ikke gi opp, og du gir ikke opp, selv om andre sier at ja, nei, det er for sent for Haramsøy. Er ikke for sent på Haramsøy i hele tatt. For dette Jesus sier, han kommer aldri for sent. Han. Du har kanskje ikke lest det, men du vet at Kari, hun har jo vært død. Hun døde på sykehus for mange år siden. Men jeg tok ikke legenes budskap, som sa at dessverre kona di er død. Og da sa jeg, det aksepterer jeg ikke. Kjære Jesus, barna mine trenger en mor, og jeg vil ha tilbake gaven. For Kari er virkelig min livsgave. Og i det sekundet så blinte hjertet å slå på monitoren igjen. Så du skjønner, det gir ikke opp, vet du. det er viktig å ikke gi opp uansett
Jeg har jeg vil gjerne dele mine tre mantra. Det jeg har sagt før og sier igjen at 3SM som er firmaet mitt, det har mange forskjellige betydninger. Jeg har tre seriøse mantra som det kan for eksempel bety. Og det er en, det som ikke dreper meg, det gjør meg sterkere. To, se alltid det positive i det negative, uansett hvor vanskelig det måtte være. Og tre, hjelp deg selv først, så hjelp andre når du kan og har tid. Og jeg synes det er viktig å være fokusert på å huske at som menneske så kan man ha både gode og dårlige dager. Og det er viktig å ikke la seg slå for hardt ned om man har en dag hvor man ikke har det så godt. Og heller fokusere på de tingene som man har gått. Og jeg tenker enten man er heldig eller uheldig i livet, så er det som jeg liker å si at vi alle må gå gjennom dritt, men ikke tro at dritten blir bedre enn hvis du skal spise og tygge på den hele tiden. Da kan det være lurt å bearbeide den, pusse den og legge den fra seg. Jeg har selv gått gjennom mye dritt i mitt liv, og jeg blir veldig emosjonelt berørt når du sier at Kari var død på sykehussenga. Selv så var jeg vel også mer eller mindre egentlig død når jeg var 14, og jeg opereres fortsatt for brannskade 20 år etterpå. Så det er klart at en blir berørt, men som jeg sier, aldri opp. Det er viktig å ta vare på tingene som en gjerne tar for gitt. Det å kunne puste, ha tak over hodet, vann og mat, og de tingene som kjærlighet og Gud og Jesus og alle har tilgang på. Så før jeg spiller intro, så vil jeg bare si tusen hjertelig takk. Ja. Men vet du, mitt motto er, altså hvis du står til halsen i møkk, så heng ikke med hodet. Det er kjempebra. Tusen takk for at vi får være med. Ja. Jeg elsker deg. Instagrammen min, ssshow2020, nettsiden min, 3sm.no. Eller hva?